Da er vi i episode to i serien om ekstremvær, og vi skal ta for oss tropiske orkaner. Først noen kalde kjennetegn da, på tropiske orkaner. De må nesten oppstå i tropene, og de oppstår i havet i tropeområdene. Og tropene, det er de områdene som ligger fra ekvator og nordover og sørover til 23,5 grad nord og sør. Altså det som kalles vendesirklene. Det kaller vi tropene. Så i det området her så kan vi også få eller det kan altså oppstå tropiske orkaner. Vi kan ha orkaner hos oss også, men de er ikke tropiske. Og det ligger egentlig i sakens natur er at det må være veldig kraftig lavtrykk for at du skal få til så sterke vinder som en orkan. Og så skal vi repetere litt på det med lavtrykk etterpå. Men altså, vi merker oss at det heter tropisk orkan, ikke tropisk storm. På det finnes det jo, men det er når først det går opp i en hastighet på minimum 33 sekundmeter. Da først kaller vi det orkan. Men merker at det er ikke 33 sekundmeter og ikke verken mer eller mindre. Det er opp fra 33 sekundmeter opp. Den kan godt komme opp i hastigheter på 200 km i timen og mer, altså. Og så ser vi at systemene her er sånne rotorer. Og igjen, og her ligger jo selvfølgelig Coriolis-effekten under og lurer. Og vi ser jo da i her så ser du at det er en rotasjon mot klokka. Og nå er vi jo i Karibien, og da er vi nord for ekvator. Hvis vi har gått sør for ekvator, så har rotasjonen vært motsatt vei. Og det stormsenteret, eller det orkansenteret, det står ikke sånn stille med øyet sitt der, men hele systemet forflytter seg bortover. Og vi skal se at retningen her er relativt forutsigbar. For da skal vi begynne å koble inn det vi kan om globale sirkulasjoner og passatvinder. Men hastigheten det her systemet flytter seg bortover på, kan altså ja, det er en god mopedfart. Men i de røde pilene her nå, hastigheten på vinden som snurrer, kan altså komme opp i 250 km i timen. Mens hastigheten på systemet forflytter seg bortover, 50-60 km i timen. Så det er så at du kan bo her, og så kan det ta, og systemet her kan være innmari kraftig, men det tar en stund før det kommer bort til deg, for det går tross alt ikke så fort. Så litt mer om det lavtrykkene. Her blir litt repetisjon. Altså et lavtrykk, ja det er jo et område hvor at lufttrykket er lavere enn omgivelsene rundt. Og motsatt av høytrykk, der er det høyere trykk enn det er rundt, sånn at du får over et areale, over et område, så vil du altså kunne få trykkforskjeller. Og det er jo akkurat det vi ser her. Her har vi et kraftig lavtrykk. Akkurat i feltet her, så er altså trykket mye, mye lavere enn det utafor. Og da merker vi oss også at jo hvis trykkforskjellen er stor over en kort avstand, så kan vi se at dette er et kraftig og dypt lavtrykk. Altså det ser ut som at hvis du tenker på det som høydekurve, så ser det ut som at du ramler rett ned i et hull. Altså. Så da snakker vi om et kraftig lavtrykk, og jo større den trykkgradienten her er, altså over, så trykkforskjell fordelt på avstand, jo kraftigere trykkovergangen er, jo mer vind får du. Så husk på at det var sånn med der høytrykkene og lavtrykkene at også kaoskrefteren vil at det skal gå fra der det er mye, og inn mot der det er lite. Det går fra høyt trykk mot lavt trykk.
Og så for å få til et lavtrykk, da, for å bygge opp sånne trykkforskjeller, så heller med at vi da bare løfter opp luft her av en eller annen årsak, da får vi et lavere trykk der enn vi får rundt. Men den lufta der, den går jo ikke til månen, den går opp, og så vet vi at den avkjøles fordi at trykket avtar. Og da komprimeres den, og da får den bli litt mer massiv, og da synker lufta ut på siden, og går inn mot et høytrykk hvor at du får et, kallet et luftoverskudd, da. Du får et påtrykk av luft ovan tilfra, som gjør at her blir det altså høyere trykk, og da blæser det fra det høye trykket mot det lave trykket. Og så vet jo du også at den retningen her, den er ikke rett frem. Da kommer han der Coriolis og begynner å lage litt bøll med retningen der. Og det skal vi se i to ulike sammenhenger med en tropisk orkan. Men nå skal vi se på hvordan det her, ligger altså et orkansystem nå i et lavtrykk, så det, så vi skal inn i selve lavtrykket. Så hvis vi tenker oss det her området med hvor den tropiske orkan putter og går i det lavtrykksområdet, så har vi en sånn et forenklet, veldig forenklet bilde av det da. Fra områdene rundt hvor det er høyere trykk, så vil det da blåse inn mot lavtrykket, og her har vi et luftløft. Og det som ofte skjer, det at når det er ute i de tropiske havområdene, hvis det er litt uklart, men de er relativt sikre på at når flere sånne små lavtrykk møtes, så kan de også forsterke hverandre, så du etter hvert begynner å få et ganske kraftig lavtrykk, som da kan bli til noen ting. Og så skal vi senere se at det varme havvannet har stor betydning for. Når du da blæser inn luft fra siden her inn mot lavtrykket, så fordampes det mye vatten, og vattnet er lett fordampet, og fordi at det er så varmt, så stiger det opp, og så vet du noen ting om trykk og temperatur. Det stiger opp, det har fått med seg mye energi, og når du kommer oppover, så går trykket ned fordi at du kommer lenger opp i atmosfæren. Da ramler temperaturen, og da vil du se at den gassen, vanndampen, den går over til flytende. Og flytende, det er kondens det. Kondens er bare et annet ord for flytende. Men da får du altså tilbake den energien, for den kan ikke forsvinne. Du får tilbake den energien du fikk i fordampinga fra det varme vattnet, den får du tilbake. Den frigjøres nå, som da vi kaller kondensasjonsvarme. Og det som er energitilgangen, det som er motoren i en tropisk orkan. For nå vil når den frigjøres her, så vil du også få en massiv ekspansjon på lufta, og den ekspansjonen kan være med å trekke enda mer luft opp igjen, så at vi øker farten ved fart. Så øker du farten her, men så er det en faktor til. Nå tenker du tilbake på de globale sirkulasjonene. På ekvator så hadde vi et løft. Og så gikk den lufta ut, for den ramlet ned igjen på høytrykkssonene nord og sør for ekvator. Den luftstrømmen akkurat oppi der, det er den pila her tegnet her. Så når den bles over, nå er det altså løftet opp ekvator en plass, og så kommer, se at dere var på nord for, så bles det altså nordover, så skal jeg ramle ned igjen over Sahara og Spania. Så her går det en luftstrøm i toppen som da i tillegg til den ekspansjonen her drar unna luft oppi her, som gjør at det kan trekkes på enda mer luft. Så de toene til sammen, den frigjøringen der og den luftstrømmen oppi der, er med på å trekke på mer fart her, så at farten blir enda større. Og det er da farten her nå som avgjør om dette her skal bli en tropisk orkan eller ikke.
Så det måten her systemet trekker seg i gang på. Altså. Men den ser ut sånn ut, det vet jo du også. Det er et bedre bilde på hvordan det systemet faktisk ser ut, og det er innmari komplekst. Med oppløft og nedstrømsområder inni her, det ligger utenfor det som vi skal ha begrep om. Men hvis du ser det fra atmosfæren, så ser det altså ut som en sånn spiralgalakse. Og da ser du jo, her er det nord for ekvator, for vi ser at innstrømmingen av luft, den går mot klokka. Og da tenker vi da, hvor det her skjer. Jo, de oppstår i tropene, men den kan godt bevege seg ut av tropene. Her ser vi, altså, her har vi da tropiske orkaner. Her begynner altså 33 sekundmeter. Så de oransje og røde pillene her er tropiske orkaner. Og her ser vi kan godt gå et stykke utenfor zonen. Men det altså for at systemet har med seg så mye energi, og vattnet nord for her såpass varmt, at de ikke dør ut, men det skjer, de kreper jo sakte, men sikkert når de kommer nordover, da, eller sørover. Så det vi ser nå er altså de to forholdene. Vi trenger Coriolis-effekten, og vi trenger varmt vatten. Og varmt vatten, det er energien i tilfellet her. Og da ser vi, det interessante er at hvis du legger merke til langs ekvator, så er det jo klin stille. Vanntemperaturen, den er mer enn høy nok. Den er over 26,5 grad. Det er liksom den kritiske grensa. Men vi har ikke nok Coriolis-effekt. Men går vi nord og sør for ekvator, så er vattnet fremdeles varmt nok, og vi har nok Coriolis-effekt til å få den der rotoren. Men går vi enda lenger nord, ja, så har vi nok Coriolis-effekt, men da er vanntemperaturen for lav igjen. Og derfor er det at vi får det her vannene her, der de tropiske orkanene oppstår. Så kan du jo lure litt på hvorfor vi ikke har noen i det området der og der. Da ser jeg litt på klokka her. Jeg tror kanskje vi skal ta og dele opp det her greia her i to, for nå har vi snart hylle på et kvarters tid. Så jeg kommer til å lage en episode. Hvilket tall var det vi hadde på nå? Vi lager en episode 2B, som vi fortsetter i rett etterpå, for da ser jeg at vi kommer oss ikke gjennom her før at vi